Nå skal jeg vise dere noe kjempegammelt og kjemperart. Vet dere hva dette her er for noe, folkens? Dette her lille rare greiene her. Oi, er det en pinne? Slags pinne. Kan det være noe, har det med skjelettet til Leif Juster å gjøre? Nei. Leggbeinet, liksom? Det har noe med et skjelett å gjøre, men ikke Leif Juster. Det kan være ryggraden til Kjell Ingolf Ropstad, kanskje? Ja, jeg synes jeg traff ganske mye. Den var litt artig. Er det en beinpipe? Det er ikke en, du prøver å spille på den. Det er ikke en fløyte. Nei. Er det en forsteinet slange? Er det sånn at hun kanskje ikke... Ja, nå har Solveig hatt den i munnen. Ja, det ble litt sånn, Er det noe vi ikke bør putte i munnen? Vel, det kommer an på hva slags type du er. Dette er, hold dere fast, særlig du, Solveig, kan du holde deg godt fast. Dette er et 10.000 år gammelt penisbein. Også kalt et bakulum fra en sel. Det er 10.000 år gammelt, da. Vi kan smake litt her. Vi visste ikke helt hva det var. De siste årene så har det kommet mange bøker om kroppsorganer. Det har kommet Charmen med tarmen, Huden er guden, Hjerte for hjerte, Hjernen er stjernen, Gleden med skjeden. Men det flotteste organet av alle er blitt ekskludert fra kroppens kanon, nemlig penis. Og det har jeg tenkt å gjøre opp for nå, i en spalte jeg har valgt å kalle for Ingenting rimer på penis. Men ingenting rimer på penis. De fleste pattedyr har penisbein, blant annet denne ulven som vi ser her. Våre nærmeste slektninger, gorillaen og sjimpansen, har det. Og en gang i tiden så hadde vi mennesker også det. Men for ca. 2 millioner år siden så mistet vi penisbeinet. Hvorfor det? Kan det være Solveig, hennes første reaksjon var liksom opp og begynne å gnage på den. Det er jo noe, alltid noe appellerende med denne, det beina, det mest mystiske beina av dem alle. Ja. Nei, det hadde en funksjon. Det hadde en funksjon, ja. og det har de ikke lenger. Det har fortsatt en funksjon, men vi trenger ikke den funksjonen lenger. Men selene trenger den? Selene trenger den i langt større grad enn menneskene. Ja, for vi kom i det som heter puberteten. Ja. Og så fikk vi da, erektivt vev og et svamplegeme i stedet. Ja, det er på en måte vår løsning da. Ja. Er det bare menneskene som har mistet det beinet? Det er nok ikke bare menneskene, men mennesket har mistet det, mens mange andre har beholdt det. Jeg svarer evolusjon. Evolusjon er jo selvfølgelig en del av det. Ja. Er veldig safe. Ja, vi svarer det. Mennesker mistet penisbeinet fordi vi ble monogame. I arter der alle ligger med alle, så er penisbeinet viktig, for det gjør at hannene kan holde på lenger, noe som øker sjansene for befruktning, for da hindrer man andre hanner i å pare seg med samme hund. Men når mennesker ble monogame og holdt seg til én partner, så var ikke lange samleier lenger viktig. Og siden penisbeinet krever energi, så fikk de som hadde mindre penisbein en liten fordel. Det ble mindre og mindre og mindre og mindre, og til slutt så forsvant det helt. Men man hadde penisben, fordi at kunne man ha så lange samleier at man holdt de andre handene unna? Stod og prøvde å komme seg til fra andre kanter? Nei. Men så... Det betyr at hvis vi arrangerer Paradise Hotel i generasjoner, ja, så kan det hende at penisbenet dukker opp igjen. Det kan skje.